Hei, Marvin. Hallo, Rocker. Vi har vært så heldige å få deg i studio her og snakke litt om hva du holder på med. Jeg er da styremedlem i Penn Bergen. Og du er Marvin Halleråker. Kan du si kort? Kan du presentere deg veldig kort for de som kanskje allerede vet hvem du er òg, for du er jo ganske kjent her på Vestlandet. Ja, jeg jobber jo med politisk tegning. Satiretegning. Jeg har drevet med siden 1990. 30 år. Ja. Og for tiden så jobber jeg for Aftenposten. Altså for tiden. Fra januar av så ble jeg ansatt i full stilling i Aftenposten. Ja. Og, Ja, du har jobba for en del avisredaksjoner med å skrive med på en måte det er oftest kommentarer og sånt du illustrerer til, eller? Ja, Ja. det er sånn type Nesten all jobben min går ut på sånn side tre-kommentarer. I 30 år i Bergens Tidende og nå i noen år i 50% i Aftenposten, altså full stilling nå, som sagt. Og så har jeg jobbet også for Vårt Land i 10-12 år. Og Morgenbladet har jeg jobbet nesten tilsvarende lenge. Og Klassekampen faktisk også en vel et Det er år. ikke så mange av dere i Norge som på en måte har heltidsjobb som politiske tegnere. Eller hva kaller du deg? Jeg er litt sånn, jeg er litt usikker, fordi tegner er jo ganske fair, da, på en måte. Men det er jo en veldig stor sekk, sant. Illustratør er ikke så komfortabel med egentlig, i forhold til det som er, jeg har jo jobbet som illustratør, og det er jo ikke noe i veien med å være illustratør, tvert imot. Men i forhold til det jeg gjør i sånn redaksjonelt, så syns ikke det passer så godt. Så ikke hva jeg skal kalle det. Politisk tegner, satiretegner, avistegner. Ja. Men det er jo en slags, på en måte, en hybrid mellom å være tegner, illustratør og det å være journalist og kommentator, da, på en måte. Sant? Men sjangeren din er jo på en måte ei rute hver dag, nesten, som er knyttet Ja. opp til en artikkel. Ser du deg sjøl som en avismann, egentlig, eller en kommentator? Ja, egentlig ganske mye. Ja. Jeg identifiserer meg veldig med sånn avisverden, da, på en måte. Det har jeg liksom jobbet i hele mitt voksne liv, sant. Og ja, så jeg gjør det. Nå forholder jeg meg jo ganske i all hovedsak til det journalister, skribenter, på en måte har bestemt blir neste dags tekst eller tema. Så sånn sett så tematikken er ikke noe som er sugd fra eget bryst, da. Men jeg er jo overlatt til meg sjøl å utvikle ideene da ut ifra det temaet, sant. Jeg er helt avhengig av å ikke få innspill på idé, for da får det ikke til. Så jeg har stor frihet, altså. Det har jeg. Men jobben din, sånn etter å ha sett veldig mange illustrasjoner du har lagt i aviser, så virker det ikke som om du er kompa teksten. Du har ditt eget ståsted, du leser tekst, og så har du ditt eget ståsted, og hva du vektlegger sjøl, er jo ikke alltid da går jo videre eller litt en annen vei òg enn bare møte teksten helt konkret. Ja, det er litt sånn vekslende, kan du si. I noen litt sjeldne tilfeller så kan jeg jo nærmest drive litt polemikk mot teksten jeg har fått, da. Og det kan jo være til og med hvis jeg er uenig, på en måte, med en tekst.
Men det er på en måte sjeldne tilfeller. Og jeg har vel den evnen at jeg på en måte kan, jeg er litt sånn leiesoldat og litt flytende politisk da. Sånn at det er med ganske stor letthet at jeg kan på en måte gå inn i veldig forskjellige typer saker og på en måte ha det der kritiske skråblikket nesten uansett om det er til høyre eller til venstre. Faller det med naturlig på en måte. Ja, altså det som jeg tenkte bare som var et litet springbrett inn i den samtalen som jeg ønsket å ha med deg, Marvin, da var rett og slett der du tegnet en tegning ganske nylig, nå i år, som ble sensurert av arbeidsgiveren din, nemlig Aftenposten. Og deres reaksjon var jo ganske kraftig da. Du ble jo tatt vekk i Norge i avis. Hva skjedde? Nei, altså det er jo forholdsvis udramatisk. Det å kunne bli refusert er jo en del på en måte, og det er jo ikke noe som, det skjer jo sjelden, det skal sies. Men det er jo på en måte det er jo en redaktørs både rett og plikt egentlig å vurdere på en måte det redaksjonelle innholdet og som også jeg er en del av. Og det er en veldig sånn, egentlig utgangspunkt, må jeg jo si at det er en veldig sånn litt betryggende for meg, sant? Jeg synes det er skumlere de gangene jeg har sendt ting inn gjennom årene, og jeg ikke får respons fra noen, for da jeg vil at noen skal på en måte ha vurdert og sett det, sant? Og i dette tilfellet så gjorde jeg en tegning som Therese Solien skrev om smittetall i for så vidt generelt, men gjennom hovedfokus på Oslo, og noe som har for så vidt vært, at det var jo før den famøse kommentaren til Molde-ordføreren da, men det gikk jo på tall fra FHI om spesielt høy representasjon da blant utenlandskfødte nordmenn da, altså på smittestatistikken, sant? Og dette skrev jo hun om, og forskjellige begrunnelser for hvorfor dette var tilfellet. Og hun var nyansert i teksten sin, og noen ganger blir det jo sånn at som tegner så kan ikke du på en måte være sånn at du må velge en slags sånn vinkling eller en spissing, sant? Og så lage en tegning som favner alt, det kan bli, hvis det lar seg gjøre da, så kan det jo bli veldig kjedelig, sant? I dette tilfellet så var det jeg oppfattet en problematisering rundt om det kunne være, på en måte smittevern kunne være en del av dette bildet. Hva var tegningen? Ja, da tegnet jeg en som skulle representere da det her på en måte etnisk norsk person med som da utøvde bra godt smittevern, og en representant for da utenlandsk fødte som kanskje ikke gjorde det. Det var det som var liksom ideen. Ja, for det er to kvinner som møtes, den ene på en måte etnisk norsk og har munnbind, og så er det en som har da tildekket alt. Ja, sånn stabord, eller hva, ja, eller burka, ja. Som man sier, og, og det var jo på en grunn, litt av grunnen kanskje til at jeg valgte det sånn, var jo at det ble en sånn formlek da. At på en måte den som var, hadde tildekket alt bortsett fra ansiktet, så var den åpningen på sjadoren var helt nøyaktig. Det var en klipp, for den formen liksom ble klippet ut og plassert på ansiktet til hun. Hun som kom imot da, som et munnbind, akkurat samme formen. Så det var rett og slett en lek med form, og det er sånn, veldig ofte så kan det være sånne ting som kan
sette i gang en idé, sant? At du ser her en form jeg kan vri og vende på og bruke til noe. Tegningen var egentlig på en måte lettere humoristisk og ikke noe raljerende eller noe skarp. I den grad man oppfattet at den da mener at alle med, som var utenlandsk født eller var innvandrere eller noe sånt, var useriøse i forhold til smittevern, så er jo det et dramatisk budskap. Men det var jo på en måte ikke det jeg ville si, sant? Som sagt, så tar du ut en liten del og spisser det litt. Så jeg synes jo at den tegningen var egentlig ganske søt, og jeg opplevde ikke at det var noe kontroversielt ved han. Men min sjef valgte da å ikke trykke den. Hva var det de reagerte på? Jeg tror nok at det var budskap om en slags, på en måte en stigmatisering eller en av en stor gruppe mennesker, da. At disse menneskene bryr seg ikke om sitt smittevern. Og jeg tror på en måte utgangspunktet var vel at Aftenposten en tid før det hadde brukt en overskrift der de skrev, brukte begrep innvandrersmitte, som de Aftenposten naturlig nok fikk en del PS for, og som de også har beklaget etterpå. Og da tenker jeg nok at han var litt redd for på en måte å falle i samme krøften igjen, da. Jeg mener jo at i den konteksten som den sto, så tror jeg nok den ville bli lest. Jeg tror ikke den ville kanskje bli lest sånn, da. Så jeg var saklig uenig da med min sjef. Og, men det er greit, det var ikke noe problem å akseptere i det hele tatt. Men det som jeg reflekterte en del av, og som jeg tok opp på morgenmøtet dagen etterpå, det var jo at når terskelen blir så lav for å sensurere eller refusere, så er jeg egentlig litt nervøs for at dette kan være begynnelsen på en litt ny tid, da, i forhold til hvordan man leser satire, altså handlingsrommet, at det er blitt rett og slett blir skrenket inn. Og grunnen til at jeg tenkte på det, var jo at vi har jo sett det der i lang tid, for eksempel i USA, der tegnere i stor grad har blitt vingeklippet, for det er så mange temaer en ikke kan tegne til, rett og slett. Hvis en tegner, så blir en refusert, fordi folk blir krenket og fornærmet og sinte. Og den utviklingen har jo fryktet ville komme her, og det tok jeg opp egentlig på morgenmøtet, at jeg er på en måte redd for at hva med neste gang vi kommer inn på noe. Altså jeg tenker at dette handler jo også veldig mye om at jeg tegnet en kvinne i en religiøs klesdrakt, da, sant? Kan jeg bare skytte inn et spørsmål, Marvin? Var det sånn at, for denne ble jo trykt dagen etterpå, der redaktøren problematiserte bestemmelsen sin selv og var usikker på om det var rett eller ikke. Fikk du, så den kom på en måte på trykk i den konteksten at den ble problematisert. Men fikk du reaksjoner fra ulike innvandrermiljø, eller folk som har fremmedspråklig bakgrunn, eller altså, var det noen som reagerte på tegningen din? Denne tegningen, den skulle stått på onsdagen i uken, og på lørdagen så valgte da Alstadheim, som er min sjef, politisk redaktør i Aftenposten, å skrive en kommentar der han
egentlig refererte fra den samtalen vi hadde hatt internt, og der han da fortalte at han hadde refusert tegningen og på hvilket grunnlag, og da uttrykte usikkerhet på en måte om sitt eget valg, og ja, problematiserte litt rundt dette her, og så på en måte løftet fram denne frykten for at vi nå skal begynne å, at vi skal få stor berøringsangst og i det hele tatt. Og dette ble jeg involvert i, han spurte om jeg syntes det var greit, og jeg var litt i tvil, det må jeg innrømme, men jeg fikk komme med mine kommentarer, og frykten var jo det der med at du tar en tegning ut av kontekst og presenterer den som kontroversiell, altså denne tegningen ble refusert, hva syns du om den? Og da føler jeg at folk kanskje leser med helt andre øyne. Men det du spurte om, jeg fikk jo på en del troer en gang mye reaksjoner på tegningen, og jeg må jo si at det var jo reaksjonen var jo først og fremst fra, altså det var, jeg fikk ikke noen reaksjoner fra folk som jeg oppfattet som var tilknyttet islam, eller altså i og med at jeg hadde tegnet en shadow da, sant, eller shadow, så det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg fikk, i den grad jeg fikk noen med en sånn tilknytning, så var det, synes jeg det var både konstruktivt og fine ting som ble skrevet. Så det, ja, så det, jeg vet ikke om det var spørsmål. Så ingen av de du, som en tenkte kunne bli krenka, kom med negative tilbakemeldinger på tegningen? Nei, det var en, dessverre kom jeg ikke på navnet hennes, hun er journalist, det er pinlig, jeg ikke husker navnet hennes, men hun sa det at hun ble ikke krenket av at jeg tegnet en burka, men at hun synes kanskje at det var litt sånn klisjépreget, og hun uttrykte også en viss forståelse for at det kan være komplisert på en måte. Og det, jeg satte veldig pris på det, for jeg er litt enig, altså det er, av og til så tyr vi til klisjéer, rett og slett for å fortelle en historie. Og noen ganger er det gjerne ikke godt nok, sant? Så jeg har ikke noe problem med å ta til med kritikk noen ganger for at det kan bli for, måte, for litt for banalt. Og jeg synes det var interessant, fordi at det, jeg må jo, jeg har jo tenkt igjennom på hvilke andre måter jeg kunne på en måte framstilt en representant for det miljøet da, om du vil, sant? Så jeg synes det var et viktig og fint innspill. Men med de som på en måte bruker sterkeste ord og karakteriserte meg og mine intensjoner og sånt, kom jo ikke fra noe religiøst miljø, for å si det sånn. Nei. Jeg leser litt mellom linjen her at selvsensur er noe som kanskje i større og større grad skjer i, og i avisredaksjoner, for å være på den sikre siden. Er du enig i det? Eller ser vi det? I New York Times for eksempel? Ja, internasjonalt, 100%. Ja, i Norge enda ikke. Altså, jeg skal ikke si det ikke er det, men jeg synes ikke det på noen måte å være preget av det. Men det er nettopp derfor kanskje jeg var litt betuppet med denne saken her da, fordi at jeg har jo veldig angst for at det skal komme, fordi vi har jo, altså det er jo en, i debatten for eksempel generelt i også her i Norge, så merker han jo en del av den her krenkelseskulturen også, på en måte, at det trekker nærmere. Men internasjonalt, ja, altså du har jo New York Times for eksempel, som hadde trykket en tegning som var
egentlig fra en syndikattegning, det vil si en tegn, altså de abonnerer på internasjonale tegninger, og en portugiser, altså gjorde en tegning som ble oppfattet som antisemittisk. Og da tror jeg det ble så stort trykk på New York Times at det endte faktisk med at de sparket sine to fast ansatte tegnere. Noe som var egentlig et sjokk på meg og mange kolleger også, for New York Times har jo virkelig vært et sånn fyrtårn for ytringsfrihet. Men jeg tror rett og slett det ble et sjokk antagelig for ledelsen og eier og sånne avisen, hvor sinnssykt stort det trøkket ble, sant? Det er jo særlig ille at det er New York Times da, som er på en måte et såkalt fyrtårn for ytringsfrihet. Hva var var det en tydelig begrunnelse for hvorfor de mistet jobben? Ja, så de tegnerne var jo, for å si det sånn, helt uskyldige i denne saken. Fordi det var jo ingen av de som hadde laget denne tegningen, som skapte denne enorme reaksjonen. Det var jo en tegning fra en portugisisk tegner. Så jeg dessverre ikke husker navnet på. Så jeg tror det, når de da valgte å sparke de tegnerne, så var nok det en sånn førevar-greie. Altså, vi kan ikke risikere at noen igjen kan produsere en tegning som skaper en sånn harme, da. At vi blir overkjørt sånn som dette flere ganger, det tåler vi ikke, eller det vil vi ikke. Så da valgte vi rett og slett å kvitte seg med de tegnerne som de hadde. Men tror du det er eierne av aviser og sånt som egentlig kviskra redaktørene i eierat nå? Dette? Ja, hva jeg tror er en ting, hva jeg vet er noe annet. Jeg vet jo ingenting, absolutt Nei. Ingenting. Nei. Men det er jo en, for så vidt ikke så veldig, det er jo ikke rocket science å tenke seg at hvis dette er noe som fører til at avisen blir truet, og at det er enormt ressurskrevende og koster mye penger, så potensielt at dette kan skje igjen, så vil gjerne eierne gi klare meldinger om at dette vil ikke vi ha noe av. På en måte da kanskje for redaksjonelle ledere vil jo gjerne være da å unngå at den kommer i en sånn situasjon, sant? Men det er jo veldig sånn, er det uforståelig for meg å tenke at ved å fjerne tegnere så blir man kvitt problemet, for det tror jeg nok ikke man blir. Dette vil jo uansett, så vil det kunne, sånne ting oppstå egentlig på veldig mange, altså satire generelt, det er jo, vil jo bli rammet av dette, sant? Men også det å kommentere, sant? Det vil jo også selvfølgelig kunne bli rammet, men tegning kan nok ha en litt annen type kraft da, enn det skrevne ord i noen tilfeller. Det har vi jo sett før. Ja, det mua med tegningene sånt skapte jo store rabalder, for å si det mildt. Hva er det som er unikt med tegningen i forhold til ordet? Eller treffer det hardere, går det rett inn på en eller annen måte i å spille veldig sterkt på følelse, eller? Ja, og det beste så på en måte tegning, illustrasjon er jo på en måte, det er en sånn instant måte å fortelle en historie på. Du ser tegningen, og så har du historien på en måte. Du får på en måte, og du får assosiasjoner i forhold til ting du har, altså fargebruk, tegnestil, du kan gi assosiasjoner til ting du har sett, og ting du har opplevd, sånn emosjonelt, og altså, det går direkte også på, det var en sånn direkte instant historiefortelling på en måte. Mens tekst er jo mer langsomt, du må lese deg gjennom teksten, sant? Så
kan du bare ved å se en tegning bang få litt sånn, ah, sant, med en gang. Eller kanskje se litt mer og så finner du noe, men likevel, sant. Det som selvfølgelig problemet da, med tegning i så måte, det at folk har forskjellig erfaringsgrunnlag, folk har forskjellig, på en måte, noen ikke trent i å lese satire, for eksempel. Og du kan jo risikere egentlig på en måte at folk kan missoppfatte eller tolke de i andre retninger og så videre. Og, eller bevisst vranglese en tegning, sant? Og det jo selvfølgelig det jo en litt sånn skummel ting for oss som driver dette faget, sant? Kan jeg spørre, hva, dere snakker vel litt, dere kollegaer imellom i Norge, det jo et lite miljø i Norge, men det kanskje ikke så stort miljø i verden heller, at det få, relativt få fulltime illustratører som holder på sånn, som satirikere eller kommentatorer, eller hva du nå kaller det. Hva er du mest redd for fremover? Jeg tror kanskje det er litt rundt det vi snakker om, egentlig. At, at handlingsrommet skal bli så lite at vi kan ikke... Altså, en ting er jo det at... altså, nå sier jeg jo ikke på noen måte at jeg... er på noe dårlig sted, sånn som det er nå. Denne episoden i forhold til Aftenposten, jeg synes det var helt grei, sant? Og oppfølging etterpå, så jeg føler meg veldig trygg på at jeg har en redaktør og en avis som virkelig bryr seg om på en måte mitt uttrykk, da. Bare så det er sagt. Men jeg frykter jo generelt en sånn utvikling der at dette vil endre seg da, på en måte, ifra mediehusene, altså de som styrer og bestemmer vil på en måte vil unngå sterke reaksjoner, og at det ender at vi, vi som jobber da med satire vil rett og slett drive med selvsensur, sant? At vi vil forkaste ideer allerede på skissestadiet, fordi du vet at dette her blir det for mye bråk, eller her, dette vil aldri bli trykket. Og det du da kan risikere å ende opp med er jo det at at det der, altså det som har tradisjonelt vært vår rolle, å være liksom litt narren på hoffet da, på en måte. Å være liksom sparke litt i leggen og snu ting på hodet. Som jeg mener faktisk er nødvendig og viktig. At det vil ende opp med at vi lager på en måte illustrasjoner da, altså, eller pynt på en måte. Ja, til å bli farlig. At vi lager pynt til teksten, bare at det er kjekt å ha en tegning, et blikkfang. Det har ingen reell frykt for at det er dit vi kommer på en måte. At ja, sånn at jeg er veldig sånn, jeg er redd for den utviklingen der ting, alt du gjør blir lest med litt sånn vrang vilje. Jeg så det litt i den tråden når det er at den tegningen min likevel blir trykket da, som vi snakket om, den burka-tegningen. Så jeg fikk masse støtte, og det var jeg glad for, men... Og jeg tåler veldig fin kritikk, men jeg ble jo levnet veldig liten ære av en del da. Og folk skriver om motivene, hvordan du har tenkt, og hvordan du burde ha tenkt, og så videre. Sånn, det er, kan ikke vegre deg mot det. Det er vanskelig. Så det er kanskje det jeg frykter. Så tenker jeg at avistegning er noe en... Det er ikke så mange av oss. Men jeg tror da at dette er... Jeg tror dette vil være en fare for all form for satire, egentlig. Og jeg tror også at det er faktisk noe som vil kunne merkes i selv i en
samtale med din nabo eller dine venner på en fest. Altså. At man er rett og slett så redd for å spissformulere seg og bruke ironi og sånne ting, at det blir sett på som slemt og ufint. Hvorfor ble vi så redde? Altså, selv i det private rom? God, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Men jeg tror mange er enige med det du sier, da, at det en driver form for selvsensur, eller en vil forsikre seg om at en på en måte har respekt og masse sånn, og så kan du fortelle en vits, liksom, og håpe at det ikke da blir tatt ille opp. Men det er jo en endring, er det ikke da? Det har, jo. Du har hatt større rom før også, som... Nei, jeg tror første gang jeg opplevde det sånn, der det bare traff meg veldig sånn med et smell, var at jeg underviste ved en universitet i Viborg en uke i satiretegning for studenter, ja, mye danske, men egentlig internasjonalt. Da. Og når jeg begynte da første dagen og viste litt av arbeidene mine, så var det en... dette var jo veldig unge folk da, amerikansk student som var, han var så sjokkert og så kvalm av de tingene mine, og noe selvfølgelig må jo innse at noen kan bli, men han syntes jeg var så forferdelig slem med Trump, for eksempel. Han syntes det var, han var helt rystet over at han gikk an å oppføre seg sånn. Og så viser det seg at mannen er jo, han hatet jo Trump. Han kunne ikke utstå Trump. Men jeg oppfattet at det der hadde veldig mye med at han ble så krenket av at jeg brukte et sånt, på en måte, et sånt grep. Og det jeg egentlig da prøvde, jeg ble egentlig veldig satt ut av det da. For det var sånn kraft i det, sant? Han var så enormt... sint og synes det var et helt fryktelig menneske, og jeg tok det da på største alvor, og i løpet av den uken her så brukte jeg ganske mye energi på å prøve å formidle egentlig hvorfor jeg gjorde disse tingene og hvorfor jeg mente det var nødvendig da. Og på slutten, altså det var jo litt sånn type happy ending, for på slutten så tegnet jo han Trump mye verre enn jeg ville ha gjort, og jeg prøvde nesten å bremse han litt grann, på en måte da, fordi det ble too much, og det var absolutt ikke min hensikt at han skulle gjøre det, det var ikke det som var poenget, men jeg tror på en måte at han forstod intensjonen da, at det ikke var for å være slem med noen, eller tråkke på noen, eller, men rett og slett ja, for eksempel avdekke galskapen, eller hva du vil, sant? Er de mer så, touchy? Det var min første sånn... ja, nemlig, ja. Er amerikanere mye mer touchy enn oss å vare på ting? Nei, det tror jeg kanskje ikke man kan si, og det som jeg frykter litt er at jeg tenker at dette handler jo mye om, jeg tror for eksempel dette her med at jeg tegnet en kvinne i burka, som sagt var det ikke, jeg fikk ikke egentlig så mye reaksjoner fra muslimer da, men jeg tror kanskje ikke det har så veldig mye med Muhammed-karikaturen å gjøre, men med den her berøringsangsten og krenkelsesbølgen vi nå ser, som kommer blant annet fra USA. Og jeg tror det handler mer om sosiale medier og kaninhull og man ramler ned i, egentlig. Så, og det skremmer meg, altså hvor folk henter sin kunnskap ifra, da. Jeg tror det er ganske utbredt, egentlig, at man
at man bare skummer noen overskrifter på de på Facebook. Kanskje man er innom VG, som er jo ikke det verste, da, for å si det sånn, men altså sånn type. Og at man ellers forholder seg til sosiale medier, på en måte. Og det er jo klart at det vi vet om algoritmer og sånn i dag, hvordan algoritmer til og med kan radikalisere folk, egentlig. Altså det vil si at du får mer av det du er interessert i, sant? Mm. Det som begynte med... Ekkokammeret, såkalt. Ja, som var egentlig utviklet i utgangspunktet for på en måte YouTube, for å rett og slett, som var kun beregnet underholdning i utgangspunktet. Altså likte du katter, så fikk du mer katter. Mer og mer og mer katter, sant? Og på en måte, nå er det liksom... nå er det på en måte verre ting da enn katter. Nå er det konspirasjonsteorier og så videre, sant? Og du får hele tiden bekreftet bildet ditt, de bildene du har og den oppfatningen. Blir hele tiden forsterket og mer radikalt, sant? Ja, ikke problematisert. Ikke problematisert, sant? Ved at du har en... At du har en, på en måte, en redaktør blant annet som kan gå inn og si at nei, det her her gikk du for langt med armen, liksom. Sant? Ja. Så, ja. Det er jo veldig mye jeg ville snakket med deg om, Marvin. Men jeg har fått råd om å ikke ha alt for lange podcaster, for da blir det sånn til de bare skumme overskrifter, kanskje. Jeg vil bare si at jeg er jo, og vi er jo i Penn opptatt av ytringsfrihet, og at den ikke alltid er koselig. Dette med satire og sånt, er ikke da, nå er det et retorisk spørsmål her, men er ikke det liksom første tegnet på gryende diktatur når humor og tvisyn og alt forsvinner? Tenker du så langt at vi går mot en mer ensrettet fremtid? Ja, jeg tenker det. Ja. Jeg lurer av og til på om det bare kommer til å, om dette er liksom bare starten på noe som jeg synes ser litt skummelt ut, eller om det vil komme en motreaksjon, på en måte. Om vi kan komme tilbake dit hen, at det er ikke så veldig farlig om vi kan av og til bruke utestemme og av og til sparke hverandre litt i leggen. Sant? Ja. Nå er det ikke liksom klima for det, og jeg er på en måte veldig redd for den utviklingen der vi rett og slett ikke tør å ytre oss. For det tenker jeg mye på, at det er mye tema jeg gruer meg for å gå i gang med i dag. Mm. Mer enn for bare noen år siden. Sant? Ja. Ok, Marvin. Tusen takk for at du satt av tid til oss. Det er jo litt sånn kunstig med dette her. Jeg ser på skjermen at jeg er Marie, men du er heldigvis Marvin Halleraker. Ja, det ser jeg. Ja. Marie, jeg blir krenket av da. Marie, deg. Det er veldig krenkende faktisk, og ikke minst for Marie. Ja, det vil jeg si. Ok, Marvin, tusen takk, og lykke til videre i ditt arbeid. Ja. Hjertens takk, du også. Ha det bra. Ha det.